Dette har innbrakt deg æresbevisninger av mange slag, litterære priser og mye berømmelse. Du er oversatt til over 20 språk med opplag på 50 000 bare på russisk. Den siste diktsamlingen, Nattåpent, er hittil trykt i bortimot 15 000 eksemplarer. Mange hadde nok ventet og håpet at du ville få Nordisk Råds litteraturpris for denne boken. Det var fjerde gang du var innstilt til prisen. Boken har nå likevel fått flere lesere enn nesten noen annen norsk diktsamling. Og dette skyldes vel kanskje særlig de kjærlighetsdiktene du skrev til din kone etter at du hadde mistet henne. Ja, jeg tror det. Det kan jo være andre ting også, men jeg tror spesielt altså disse diktene, de må ha truffet en eller annen nerve hos svært mange som har vært i samme situasjon. Kanskje fordi diktene er åpnere også enn det meste av det andre du har skrevet? Ja, jeg har jo ikke vært særlig åpen. Jeg har brukt vi i stedet for jeg i de fleste dikt, men her er det jeg selv som til slutt kommer ut.